Daar hebben de aboermongen dat woord. En gang dat mijn vader in een gammel boot aanwezig. We lagen in 14 dagen bakkakuling. In 14 dagen, we hadden 3 mannen som var oppe. Jeg går inn til oss, faderen stod til ros, og vi var nede i maskinen og måtte pumpe. Og der, men det var det trassig. I 14 dager. Kunne ikke gå noen vei. Det var bare å ligge med bøyen rett på vinden. Og gå oppover sånn, og ned, og opp og ned. Ja, huff, huff. Men det er jo sånn, når du er på havet, så må du ta med det som... Du har ikke ondt ut av det. Men sammen med det stille, så glemmer du hele greia. Da ser du kval, og da ser du alt mulig. Ja, ja, ja.